Gratulerer med seier. Tusen takk. Hvordan var det her? Veldig fint. Det var veldig artig med seier og veldig fin tur over fjellet. Du er jo vant med landveissykling. Hvordan var det her i forhold? Mye likt egentlig da, for det er jo veldig mye grusparti hvor du bare kan sitte og ja, trø på. Så egentlig veldig mye likt, og så er det jo noe terrengparti, men litt artig med noe annet enn landevei også. Så ja, veldig fint ritt. Hvordan var det å sykle nesten hele rittet alene? Nei, det var litt uvant da, at det ikke var noe folk å ta igjen heller, for vi startet helt først. Så, men når det er så fint vær og kroppen funker, så er det egentlig bare artig. Hvordan er det du skal feire? Jeg feirer vel egentlig hjem og kjører hjem til Trondheim, så skal jeg sykle Norge som blir landevei i morgen. Så. Bare å lade opp til det. Tusen takk og gratulerer igjen.